Derivasjon. Først skal vi definere den deriverte ved hjelp av ord, og på neste slide så skal vi definere den deriverte ved hjelp av matematikk, som er litt mer teknisk. La oss starte med ord. Den deriverte til en funksjon i et punkt, det er det samme som stigningstallet til tangenten til grafen i det aktuelle punktet. La oss se på det litt mer spesifikt. Dette er et koordinatsystem. I dette koordinatsystemet så har vi en funksjon f av x. Det er den svarte funksjonen her. La oss se på et punkt på denne grafen, for eksempel det punktet der. Og det punktet der, la oss kalle det x lik a, og det har et tilhørende funksjonsverdi der, som er f av a. Vi ønsker å finne den deriverte i dette punktet. Og den deriverte i dette punktet, det er altså rett og slett stigningstallet i det punktet. Så hvis vi legger linja vår over der, så ser vi at stigningstallet, eller brattheten om du vil, akkurat i det punktet, er noe sånn som dette. La oss se på et annet punkt, for eksempel her. Da ser vi at hvis vi legger en linje der, så er den noenlunde sånn, så brattheten her er litt mindre, altså det er ikke fullt så bratt. Så stigningstallet i dette punktet, det er noe sånt, og det er litt mindre bratt. La oss se på stigningstallet i for eksempel dette punktet, og her ser vi at om vi tar tangenten i akkurat det punktet, så blir det noenlunde noe sånt, og her er det enda brattere. Så den deriverte, er lik stigningstall, veldig kort. Altså det stigningstallet til tangenten til grafen i det aktuelle punktet. Så deriverte og stigningstall, det er samme tingen. La oss se på den matematiske definisjonen av derivasjon. Så den deriverte til f av x i et punkt x, det er gitt ved denne grenseverdien, eller litt mer teknisk denne. Så la oss se på denne tekniske definisjonen ved hjelp av en graf en gang til. Og la oss se på gjennomsnittet av stigningstallet mellom to punkt, et punkt x og et punkt x pluss delta x. La oss si at denne er x lik 3, og delta x da er en tilvekst. Hvis vi da skal finne stigningstallet til den rette linja som vi trekker her nå, den røde rette linja, så er det lik stigningstall er lik endring i y-en delt på endring i x-en. Og det uttrykket ser vi gjengår her. Altså endring i y, funksjonsverdien, delt på endring i argumentet x. Og det vi da finner her, det er altså gjennomsnittsstigningstallet mellom disse to punkter her, x og x pluss delta x. Når vi nå, den tilveksten her, delta x, blir mindre og mindre, altså da den trekanten her blir mindre og mindre, da finner vi ikke gjennomsnittsstigningstallet mellom disse to punkter, men i den grensa så finner vi da stigningstallet akkurat i dette punktet, og det er den grensa når den trekanten her blir fryktelig liten, uendelig liten, eller infinitesimalt liten om du vil. Så når denne trekanten her blir fryktelig liten, da er det ikke gjennomsnittet lenger over to punkt, men det er derimot stigningstallet akkurat i det punktet. Med andre ord, la oss bare oppsummere dette her, veldig kort. At den deriverte, den er faktisk en grenseverdi, for det uttrykket der, det er forkortelse for limit, som betyr grense på engelsk. I den grensa, når tilveksten x går mot 0, altså når denne
tilvekst delta x her blir mindre og mindre, som geometrisk betyr at den trekanten her blir enormt liten. Den deriverte er altså stigningstallet, som vi sa, og litt mer presis, det er stigningstallet til tangenten i punktet. Stigningstallet i et punkt, det er altså tangenten, altså den kurva som akkurat snittet her, dette punktet. Dersom grenseverdien eksisterer i et punkt x lik a, så sies funksjonen å være deriverbar i punktet. Så det betyr at hvis den grenseverdien der, limiten der, eksisterer, da sies funksjonen å være deriverbar i punktet x lik a. Så når det gjelder tolkning, så kan vi si et par ting, blant annet det er deriverte er altså et mål for hvor raskt funksjonen endrer seg. Eller sagt på en enda enklere måte kanskje, det er et mål på bratthet. En notasjon vi ofte bruker, det er bare en sånn strek der oppe, og dette betyr den deriverte av x i punkt x, deriverte av f i punkt x. Det bruker vi også å skrive på denne måten her, f av x dx, og dette her er helt likeverdige måter å skrive den deriverte på. Fordelen med den her er at her sier vi eksplisitt hvilken variabel vi deriverer med hensyn på, i dette tilfellet x. Så vi skal nok bruke begge notasjonene. I noen tilfeller så er det kanskje enklest å skrive denne, og i andre tilfeller er det mer hensiktsmessig å bruke denne, for å være helt spesifikk på hvilken variabel vi deriverer med hensyn på.